Denne veka her så slapp vi episoden med Kristin Kalve på podcasten Stordpodden. Den håper jeg at du lytter til. Og Kristin, hun snakket om det at det var viktig å gå ut av komfortzonen av og til. Men jeg trivs jo egentlig ganske godt i den komfortzonen da. Så når hun utfordrer meg til å ta turen inn på sporttreff for å bli med på et par sånne gruppetimer på noe sykling og noe high intensity et eller annet greie, da kjente jeg jo på at det er jo mer komfortabelt å trene her inne i mitt eget lille sånn her heimetreningsrom. Men, siden jeg hadde lyst til å lage en liten både en video om Kristin og om det som hun holder på med på sporttreff, for at kanskje du skal få lyst til å gå inn og lytte til hele den episoden av podcasten, så tenkte jeg, ok, det er faktisk kanskje verdt det, hvis det kan føre til at noen flere får med seg dette her fantastisk koselige intervjuet som jeg gjorde med Kristin. Så, hvis du har lyst til å være med i dag da, på en liten sånn her Kjetil, og kanskje Silje, gjør ting som de egentlig ikke er helt komfortable med, og ikke spesielt vant til å gjøre, så kan du da følge med på denne videoen her, så får du med deg litt grann om hvordan det er når to fullstendige noobs tar en tur inn på et treningssenter. Tenkte du at du måtte få se treningsrommet her på heimebane, og da ser det akkurat sånn ut, og som du kanskje ser, så driver vi da med et litt crossfit innimellom. Ellers så har vi litt sånne forskjellige knask borti her, mulighet for det. Mulighet for å slå seg løs hvis den er skikkelig sur en dag. Mulighet til å løfte litt på ting. Og i det hele tatt så er det et rimelig lite og, ja, koselig, kanskje, treningsrom. Men litt, det kan jo bli litt lav intensitet sikkert her da, så jeg er spennende på om kanskje intensiteten blir et par hakk høyere når vi kommer inn på sporttreff. Vet ikke, husker dere sånne her fotballnikkers fra 90-tallet? Ikke 2000, kanskje tidlig 2000-tallet, fotballnikkers. Kan vi gå i dag på sporttreff? Litt usikker. Men på treningsrommet hjemme? Helt klimaen, vet du. Da er jeg sånn cirka klar, håper jeg. Håper jeg at Trimtex, da ser jeg faktisk sånn noklående ut som du er. Ikke sponset forresten, men hvis noen vil sponset, helt greit. Da er vi fremme. Og bakke her, kommer jeg til i god trygg. Får vi se om jeg er klar til å trene ut. Jo, jeg skriver på damen med. Hvordan er det med komfortzonen? Den er hjemme. Den er hjemme. Nå er vi klar for å trene. Nei. Det må jo sies at klokka er nå klokka 9 på en lørdagsmorgen, og vi har egentlig fri, så det hadde vært godt mulighet til å ligge hjemme og sove litt, mens ungerne faktisk kunne sitte her og slappe av. Men ja, da er vi her på litt sporttreff. Hei! Hei! Velkommen til oss! Det er alt så hyggelig her. Ja, the magic room. Så 43 sykler, vi har time 6.30 om morgenen, klokka 9, på ettermiddagen, kvelden, og nå på lørdagsmorgen. Så det er veldig god aktivitet her. Jeg har fått besøk av Stordpodden. Er du med da? Er du med oppa? Du dogger deg på brillene. Kristin, hva synes du om treningsøkene? Nei, det er jo som forventet. Veldig dårlig. Nei, virkelig kjempebra. Alle gir det de kan, utenfor sin forutsetning. Så det er jo det som er så optimalt. Er du litt sliten? Litt for siden du holder på den digre tungen fremme. Men Silje, hva synes du? Hva er din opplevelse av sport? Nei, opplevelsen. Jo, det var veldig bra. Det kanskje var bra. Nei, altså, det var kjekt å sykle. Ja, det var kjekt å sykle. Eller jeg har jo prøvd å sykle, altså, men ikke sånn sykle. Og så var det kjekt når du viste meg hvordan jeg skulle gjøre det forskjellige øvelser som jeg har prøvd hjemme uten at jeg helt visste om jeg gjorde det riktig. Da håper jeg at du hadde fått en god tid. Ja, jeg synes du har gjort en bra innsats. Kjempebra. Kjempebra. Takk. Takk.